God morgen, og vi kommer tilbake til en ny vlogg her på kanalen min. Nå er klokka så mye som 8, og vi skal ut og reise, så da tenkte jeg å ta dere med på det. Da har vi kommet oss på båten, vi skal nemlig til Kiel, jeg og Thomas. Thomas skal være der i morgen, og så skal vi hjem igjen samme dag, men vi kommer hjem på onsdag. Så jeg skal på enda en Kiel-tur i år, sånn som jeg var med mamma før i år. Så vi har kommet oss på rommet nå, og bare se litt på TV. Hvis ikke skal gå ut og utforske litt. Nå har vi i hvert fall ikke køyeseng, sånn som jeg og mamma hadde sist. Nå fikk jeg faktisk bestilt med dobbeltseng. Men da skal dere i hvert fall få være med på turen vår. Det blir veldig, veldig koselig. Og i morgen så har jeg bursdag til og med, så blir hele 24 år. Og som dere ser så har jeg forresten farget håret mitt rosa. Det er litt lilla her nederst, men rosa her. Det har jeg egentlig filmet en video på, men jeg er litt usikker med... Ja, jeg ble litt avbrutt der med sånn informasjon på høyttaleren. Men jeg har da farget av håret mitt rosa. Det er litt lilla nederst her, for jeg bleika bare etterveksten min. Og så hadde jeg jo lilla her. Jeg filmet egentlig video, men jeg tror ikke jeg blir å legge den ut, for det ble en litt sånn kjedelig video, følte jeg. Det ble bare mye sånn at jeg farger håret mitt uten å si noe, så... Men nå ligger vi i hvert fall bare i senga og ser på TV. Vi går ut og ser litt etterpå. Nå tenkte vi å gå og kikke litt. God morgen! Nå har vi kommet oss frem til Kiel, og klokka er blitt så mye som 10:30. Så nå skal vi gå litt oppover. Første stopp er jo da Primark. Vi må bare finne sted å kjøpe noe drikke først. For det er skikkelig, skikkelig varmt. Og det er så mye folk. Men ja, jeg skal en tur på Primark. Thomas store glede, så skal jeg på Primark. Og så ser vi etterpå hva vi har tid til da. Da har vi kommet oss frem til Primark. Thomas er happy for det. Jeg måtte bare kjøpe noe drikke først, det er så varmt. Og nå har jeg tatt med ekstra batteri, så nå skal jeg ikke gå tom som sist. Jeg må nok ha en sånn. Her inne var det skikkelig godt og kaldt. Da er det bare å vente på å få komme i kassa. Ganske lang kø, og jeg har fått shoppe en del. Da er vi ferdige på Primark. Det er ikke bare den posen, altså. Det er en til, men den holden har Thomas. Thomas overlevde sin første tur på Primark. Nå skal vi en liten tur på senteret kjapt, før vi stikker på båten igjen. Nå har vi kommet oss tilbake på båten, eller det er noen timer siden nå, men... Jeg sovna. Klokka er så mye som 17:46. Vi var tilbake på båten rundt litt før 1:30. Og da var vi så slitne når vi kom tilbake, for det var jo så varmt ute. Så vi bare la oss rett i senga og satte på TV-en, og så sovna jeg. Men jeg tenkte jeg kunne vise dere hva jeg har kjøpt på Primark. Det ble en god del mer ting på Primark nå enn sist gang, for nå brukte jeg ikke like lang tid som jeg gjorde sist.
Men da kan jeg begynne med den kanskje søteste tingen jeg kjøpte, som jeg har i fanget mitt her nå. Det er den her. En veldig stor Stitch-bamse. Da ser du at det er en sånn den. Skal vi se. Han er så søt. Jeg blir jo 24 år i dag, og da må jeg jo ha en bamse. Nei, men jeg synes den bamsen her var så søt. Så den her ligger kost meg i senga nå. En butikk som ikke er Primark, for jeg kjøpte en ting på en annen butikk. Jeg husker ikke hva butikken heter. Men det var en typ sånn, hva skal jeg si, spill og tegneserier og sånt. TV-serier og sånt butikk. Ja, jeg er litt usikker på hva det kalles, men jeg kjøpte en ting der. Og de som kjenner meg vet at den her er passende. Det er den her. Jeg elsker jo The Big Bang Theory, så den måtte jeg bare ha. Jo, Elbenwald heter butikken. Så det var jo da det eneste jeg ikke kjøpte på Primark. Resten er jo da fra Primark. Jeg kan jo begynne med den her. Dette er bare innpakningspapir, som vi fant borte ved kassa, som er grått. Og så står det bare Happy Birthday på hele. Da tok vi bare med den. Den kostet 3 euro. Som sagt, den var borte ved kassa, så vi bare tok den med. Jeg håper den får plass i kofferten. Og så kjøpte jeg meg vippelim. De har tydeligvis duo vippelim på Primark, så da kjøpte jeg det. Den kastet jo da 6 euro, typ 59 kroner. Så da kjøpte jeg det. For det er jo vippelim jeg bruker til vanlig, eller som jeg pleier å bruke. Det jeg ikke skjønner er hvorfor jeg ikke kjøpte to. Hvorfor kjøpte jeg bare en? Det var jo egentlig veldig billig. Så kjøpte jeg en veske som var veldig fin. Den er bare sånn, og så har den stropper oppi her, så den kan bli sånn crossbody. Den hadde vi i veldig mange forskjellige farger. Og av en eller annen grunn så gikk jeg for den sorte. Som om jeg kan nok sorte vesker fra før av. Den kostet 11 pund. Den her tok jeg med egentlig helt tilfeldig. Men det er en liten sånn Stitch toalettmappe, eller ja. Med bildene på der, og så ja, bak. Den kostet 6 pund. Den er grei å ha når jeg bare skal ha med litt små produkter og sånt. Så var den søt. For de som så min forrige vlogg, så kjøpte jeg disse skoene her. Samme type sko, bare i en nude farge. De har jeg ikke fått brukt. For de prøvde jeg ordentlig når jeg kom hjem, og de var alt for store. De var alt for store til meg, så de... Jeg vurderte egentlig å prøve å se om jeg fant en eller annen type sål jeg kunne legge ned i. For å hjelpe litt. Men sånne såler kostet over 100 kroner. Mer enn hva skoene er verdt. Så da endte jeg opp med å gi dem bort til bruktbutikken da. Så da kjøpte jeg meg et par nye nå. I sorte, som jeg egentlig ville ha sist. Men jeg fant ikke sorte sist. Det fant jeg nå. Og nå fant jeg de i riktig størrelse. Jeg kjøpte de jo i størrelse 40 sist. Som var feil. Så prøvde jeg 39 nå. Og de var fortsatt bittelitt store, men 38 ble alt for lite. Så da fant jeg ut at de her ble sånn passe. Og igjen, de som så min forrige vlogg har da sett disse sokkene før. Med Friends på. Jeg har faktisk med meg de sokkene her på tur. Jeg brukte de i dag. Og så ja, bak her. Jeg valgte å kjøpe enda en pakke med sånne, for at den gangen her så var de på tilbud til 18 kroner eller noe sånt, tror jeg. Ja, jeg er ikke helt sikker på hva ting er i euro, så da har jeg jo flere igjen av de parene her hjemme. Men under flyttinga eller noe sånt, så har jeg mistet den ene svarte, jeg har bare en svart sokk med den Friends-logoen på hjemme. Jeg finner ikke den andre, så da kjøpte jeg nye. Så kjøpte jeg meg enda mer sokker. Jeg føler jeg kjøpte meg masse sokker på Primark. Og igjen, Stitch. Jeg kjøpte meg Stitch-sokker forrige gang også. Da kjøpte jeg en trepakk da også. Det ene paret ble det faktisk høl i nå i sommer, så det var veldig trist. Men nå kjøpte jeg en annen trepakk. Med sånn. Og så står det ja, Stitch her. Og så sånn. Så de var veldig søte. De kostet jo 4 euro, 38 kroner, cirka.
Og så kjøpte jeg meg som vanlig mer sokker. De her kjøpte jeg sist gang også, for da kjøpte jeg ett par. Nå kjøpte jeg to, eller en pakke. Nå kjøpte jeg to pakker. Det er jo da 7 par sokker for 3,50 euro. Så det er veldig billig. Og så, samme som sist, sminkefjerningsservietter, to pakk. Kosta 1,50. Så jeg kjøpte to av det, bare til å ha hjemme. Og så kjøpte jeg en pakke med hårbøyler. Dette er sånne enkle hårbøyler som det er 5 stykker i. Nå har jeg tatt ut en, for jeg skal bruke en etterpå når jeg skal sminke meg. Men det er en sånn 5-pakke med veldig enkle hårbøyler. Jeg bruker de veldig mye hjemme når jeg sminker meg. Eller hvis jeg skal lage et eller annet til å ha på hodet på et Instagram-bilde eller noe sånt. Så er det veldig greit å ha sånne. Og de kosta 1,50 for 5 sånne. De er veldig tynne og veldig sånn, ikke veldig god kvalitet, men de funker. Jeg kjøpte meg enda mer sokker. Her har vi 3 par med løvenes kongesokker. Nå holdt jeg på å si feil, ja. Da har vi Simba. Så er det noen sånne grønne. Og Nala. Så de var veldig søte. Det var det siste paret, så de bare tok jeg med meg. De kosta 4 euro. Og så kjøpte jeg sånne her, som er sånne til å sette på toppen av tannbørsten, på selve børsten. I stedet for å ha en sånn lang, hva heter det? Sånn tannbørstetui når du skal reise. Kan du bare sette en sånn på toppen av tannbørsten. En 5-pakke med det. Så jeg kjøpte bare det til meg og Thomas, fordi det var billig. Og den kosta 1 euro. Så kjøpte jeg 4 sånne duftpinner. Jeg kjøpte jo sånne sist, bare i en annen lukt. De koster 0,80 euro. Litt usikker på hva det tilsvarer, men veldig billig i hvert fall. De her lukter da cotton. Det var en der som var tatt opp, så jeg fikk lukta på de. Og de lukta veldig godt, lukta veldig rent. Veldig grei å ha på badet da. Og så kjøpte jeg en hårbørste, for jeg trenger en hårbørste til å bare ha i veska når jeg skal på jobb og sånt. Den kosta 2 pund. Og de som da... Oi. Og de som så forrige kilvloggen min har jo sett det lyset her. Det er samme som sist. Mine damer og herrer. Da er jeg ferdig med å ordne meg. Jeg har bare sminket meg, kjørt på med litt grønt på øyelokket. Synes det ble ganske fint, og så har jeg prøvd noe nytt med håret. Så har jeg på meg en kjole, som er den samme kjolen jeg viste i Elvebris-vloggen. Bare at den var grønn, den har jeg gitt bort, og heller kjøpt i blå. For jeg så i ettertid at de har fått inn i blå. Og så har jeg den nye veska jeg kjøpte, smykker og øyedobber. Jeg vet ikke hvordan det ble med håret, om det ble noe bra, men... Prøv det. Så nå skal vi ut og spise. Nå har vi satt oss opp helt på toppen av båten. På noe som heter Observation Lounge. Så jeg har kjøpt meg en drink. Og nå sitter vi bare her og slapper av og prater og ser ut. Det er veldig, veldig fint der. Her ser du jo da, det er ikke så mye folk her nå også. Men det er veldig, veldig fint her. Vi kan liksom se ut. Det er jo litt mørkt nå da, men koselig med lysen og ja, veldig, veldig fint her. Nå er egentlig planen bare å sitte her og slappe av og litt sånt. God morgen! Nå har vi ankommet Oslo og er klar til å dra. Nå har vi pakket sammen og skal dra hjem mat. Vi gjorde ikke så mye annet i går kveld enn å sitte på den barn på toppen av båten og sitte der og se ut og slappe av. Etter det så gikk vi jo bare på rommet og så på TV resten av kvelden, så... Men nå skal vi i hvert fall være i Oslo noen timer før vi tar bussen hjem mat. Så da kan vi egentlig bare komme oss ut.
Nå har vi bare satt oss ned på bussterminalen og skal ta buss hjem igjen. Thomas er på do nå, men ja, cirka en halvtime til bussen går. Det er så sinnssykt varmt. Vi har egentlig bare gått rundt på Oslo City og sånt og kikket og bare ventet. Vi har hatt 2 timer på oss, liksom. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å avslutte den vloggen her når vi kommer hjem igjen, det ser vi jo. Men ja, håper jeg likte den vloggen her. Selv om den ikke har blitt sånn super innholdsrik og mye filming som jeg hadde håpet på. Men sånn er det når man er på tur. Så håper jeg dere likte denne videoen her. Gjerne gi den en tommel opp. Og så ses vi i neste video. Ha det!